Dirigenter, landsmøte. Dersom Norge er et spleiselag, så er vi stadig flere som spiser, og stadig færre som betaler. Friske tenåringer går fra videregående til trygd, og 20% av landets arbeidsstokk, den arbeider ikke. FPU nekter å tro at ingen av de har restarbeidsevne. En enklere hverdag for folk flest betyr ikke at folk flest kan motta trygd. Det er påfallende at Norge på den ene siden har et mye høyere sykefravær enn land vi sammenligner oss med, samtidig som den norske folkehelsen er verdens beste. Det er som at vi tror at sykefraværet gjenspeiler sykdomsbyrden i samfunnet. Medikaliseringssporet, det er en avsporing. Norge er alt for opptatt av hvile når det gjelder til sykemeldinger. Vi må heller gradere trygdeytelsene mer enn vi gjør i dag. Folk flest, de er ikke syke, men det er velferdsstaten. Og FPU tror at Robert Eriksson er den eneste som kan gi den medisinen som trengs for å få flere i arbeid. De fleste av oss, vi vil klare oss selv. Men noen trenger en ekstra hjelpende hånd for å komme over den første kneiken. Gjennom kommunepolitikken er jeg involvert i fantastiske arbeidsmarkedsbedrifter. Glanshistoriene omhandler personer som ingen trodde at ville komme i arbeid, men som i dag er ute i fullverdig arbeid. Hverdagshistoriene handler om de personene som er så stolt over at de får lønn, de får ikke trygd. Hovedbudskapet i perspektivmeldingen for 2013 var at velferdsstaten i 2060 vil ha et underskudd på 61% av fastlands-BNP. Resultatet fortsetter at dagens velferdsnivå og arbeidsinnsats opprettholdes. Velferdshistorien sier det at befolkningen vil stille stadig større krav til velferdstjenestene. Det er dermed urealistisk at nordmenn vil akseptere dagens kvalitet på velferdsgodene i 2060. Politikk, det kan pakkes inn i mye pent papir. Men ifølge enkel matematikk kan vi redusere det totale forbruket på to måter. Vi kan redusere velferdsstatens tjenester, eller vi kan øke skattenivået. Uavhengig av valg, så må statens ressursbruk endres fra mer til bedre. Kjære finansminister, det er med stor glede å kunne si at vår finansminister fjernet arveavgiften. Men FPU vil gjerne ha enda lavere skatter og avgifter. Og vi vil ha en bærekraftig stat, ikke en større stat. Og vi som nettopp har begynt å spare pensjon, vil vite at pengene er der for oss når vi trenger dem. Ikke at de er brukt opp på trygd, folkehøyskoler, fylkesmenn eller offentlige forskningsprosjekter som Being Together, hvor folk skulle tegne sine egne orgasmer. Velferdsstaten, den har feber. Og det er bakgrunnen for FPUs resolusjon, en bærekraftig velferdsstat.